topplista Power by Telia, Norges offisielle toppliste her på YouTube. Vi gir deg innblikk i det som rører seg i Musikk-Norge. Festivaler, konserter, intervjuer med artister og mye, mye mer. Ikke minst presenterer vi de låtene som har blitt spilt mest den siste uken her på vår kanal hver fredag kl. 18. Husk å abonnere og trykk på bjella, så får du beskjed når videoene kommer.